Hei og folkens, og venten at du vil komme tilbake til en ny episode til spillet Sjokk. Nå heter prinsessen seg etter det selvfølgelig. Og i forrige episode så har vi gjort litt sånn forskjellige små ting. Vi hadde reddet en katt, vi har møtt en onde trollmann, slåss mot en annen fetrollmann eller noe sånt. Jeg har lyst til å sjekke igjen her, det var her inne de slåss. Oh snap. En bjørn? Her er det noe. Hva er dette? Changing colors. Vil du gi meg en bjørnetjeneste? Åpenbart ikke. Men siden jeg fikk en sånn ny pose, magisk pose også i tillegg, det lurer på, kan jeg bruke den til noe? For eksempel denne. Nei. Men det er mulighet som å fikse den, kanskje? Jeg må finne ut av dette her også. Mens når jeg er her, så kan du faktisk plassere disse skoene på denne her rustningen. Jeg skal bygge opp rustningen her. Jeg har selve rustningen og hjelmen. Hansken har jeg, og nå har jeg skoene. Det er bare disse to tingene jeg mangler. Suing-området her. Kan det ha noe med det, ja? Vanlig, tar jeg ikke sjekket skikkelig her nok. Ok, det er egentlig ikke så skikkelig nok. Magic is leaking through the holes. I have to mend this bag right away. Need something different. Ok. Ikke den der. Jeg trenger denne til å gjøre ting different. Ikke denne heller. Jeg er så rot over til å finne ut hva jeg skal gjøre, liksom. Det er ikke alltid lett å finne ut av dette her. Kan jeg bruke denne? Oh snap. Her må jeg holde innenfor det merkede området, ser jeg. Men det funket fint, det funket fint. Kan jeg nå bare plassere den oppå der? Det kan jeg. Kan jeg bruke denne på denne her nå? I need to find a way to keep it in place first. Kan jeg, det er jo denne her jeg må bruke da. Må bruke mer, sant? Ja. Jeg må holde inn i knappen mens jeg gjør på denne måten her. Gå inn fra denne siden og alt det der. Og sånn, nå er i hvert fall de på plass. Men jeg har også denne her da. Skal vi se, du trenger en klippe mer, kan vi det? Ja. Og sånn, nå er i hvert fall det å nå gjort. Fancy. Da-da-da-da. Now I can carry anything I want. Åh, det er utrolig digg da. La oss begynne med hjelmen, la oss begynne med hjelmen. Ja. Han sovertrykt, det er bra. Tipper må denne før, sant? Yes. Og så... Ta hjelmen. Er det noe... guloten selvfølgelig. Vi trenger den. Jeg må bare finne ut av dette her. Jeg kan ikke få tak i denne guloten på grunn av alle de rottene. Katten! Hahaha! Nice, må du stå vakt her, katt! Eller kommer de rotten tilbake nå? Jeg har i hvert fall tilgang til guloten her nå, sant? Bra. Bra. Hahaha! Herlig! Gut! Enter the nose. Kerb might just make a... Hva er det, funker ikke det? Ikke rette fargen! Svart. Inne i vaktrommet har jo den tønne med olje eller et eller annet. Kan jeg bruke gulroten oppi her til å gi den den fargen? Den går jo for bort hele den. Så jeg har rett, ja. Vil han også holde seg sticky nok til at han kan sitte seg fast oppi nesen og der han skal være? Det må jeg finne ut her. La oss teste. Ta-da! Hva nå? Oh snap, nå har jeg hele sulamitten for å si sånn, i den gyllene armor. Han fyren har jo tissetrengt, det ser jo jeg. Kan jeg bruke... det kan jeg faktisk. Fikk han endelig sitte seg ned på do der han ville. Vittig.
Det var han kom til å bli sittende der en stund. Det får følelsen på også. Nøklen er jo der. Kan jeg få tak i de nøklene? Jeg må bare... Jeg må igjen prøve meg frem her, altså. Og igjen... klage å finne ut av dette. Dette skal gjøres. Spindelvev. Så han sitter fast. Hva må jeg gjøre i dette her nå? Nå blåser hun inn her. Nøklene. Hvilken? Hvilken nøkkel? Det er en av de mindre nøklene. La oss prøve denne. Ja! Nå er låst inne på do. Vittig. Nå gjør jeg en nøkkel til å låse opp, se det her. Og vi har en sånn den. Så jeg lurer på, det er enten den eller denne. La oss prøve med denne først. Det var feil. Da er det sikkert denne. Right? Ja. Nice. Lurer på hvem som bor her. En magiker virker det som. En tryllesav kanskje? Det er det. Is the man with the wand making the dragon to do tricks in the sky? And what's that thing at the bottom? En drage. Er det faktisk. Kan jeg tilkalle en drage til å få min hjelp? Det hadde vært kult, det hadde vært kult. Slekstre, dette må være slekstre, tror jeg. Vittig. I know this one. It's about us. This is me, when I was a baby. Checked. Ding. Not sure what's happening here. It's steady bored by people giving him standing ovations. Mommy's knocking on the door to check if everything's alright, and daddy doesn't hear it because he's super busy. Okay, I like this picture. Mom looks cool in it, all ready to fight. Sorry, Aunt Sarah, all of a sudden. Hvem hun skal slåss mot, ikke godt å vite. Et spil? Speil? Mirror, mirror on the wall. Who is the beautiful of them all? det er feil. Jeg venter. Her er en kiste, du. Kombinasjonslås, selvfølgelig, virker det som. Jeg visste ikke at jeg kunne snu de. Ok. Bam, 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 bam. Det var faktisk rett. Snap. Men nå vet jeg i hvert fall, jeg tror jeg vet hva jeg skal bruke denne fontaine over. Og jeg skal ikke ta feil, skal jeg bruke denne kjold-delen her på denne, det er jeg sikker på. Right? Ja! Så kan jeg klikke. Men jeg synes det er greit sted å avslutte episoden her. Vi har fått gjort en del. Jeg har selvfølgelig brukt en liten enkel guide. Ellers har jeg ikke kunnet gjort så mye på kort tid, faktisk. Jeg har ikke lyst til å bruke for lang tid. Jeg skal nå bare ta avslutte her. Jeg synes jeg har gjort en god del i spillet her nå. Hvis du er litt grann omstoff, så må du selvfølgelig abonnere på knappen. Det er nå under videoen hvis du tar feil. Så må du også dele med en kommentar. Trykk på tommel opp til å sende hjelp for Paris på oss. Inntil neste gang, folkens, så snakkes vi med deg. Hei ho! Yo, listen up. Here's a story about a little guy that lives in a blue world. And all day and all night and everything he sees is just blue like him. Inside and outside.